Her skal vi se Karifjellets var, som er ute på langt ute i november, ute på Steika, og har finnet seg en fugl helt ut imot sjøen. Ganske nydelig område. Hører litt grann vind da, men det går vel sikkert bra. Og her ser vi, nå går den fram i 2 etapper. Ja. Den reiser litt tregt her til å begynne med, men når jeg kommer nærmere, så går den på med en gang. Her kjører han på. Ja, kjør på. Og Nystad. Kjør på. Går jeg litt nærmere, så går den på. Kjør på. Se! Og her går fuglen. Se, og her ser vi var går en 3-4 meter, men det burde vel holde. Og vi ser han er nå helt rolig. Nå står bare og kikker etter fuglen, og så utreder han. Bra. Utrede.